Hei, jeg heter Silje, og jeg stiller til valg for Fremskrittspartiet denne høsten. 11. september er det du som bestemmer om helsekøene skal fortsette ned, eller om de skal gå opp igjen. Fremskrittspartiet er veldig opptatt av helse- og omsorgspolitikk. Vi ønsker å styrke eldreomsorgen, vi ønsker å fortsette reduksjonen i helsekøene, og sist, men ikke minst, så vil jeg kjempe for protonsenter, slik at kreftrammede kan få bedre hjelp i Bergen. Godt valg!